Det å skape den gleden du ser i ungene, det å skape en aktivitet for ungene rundt oss. Sant? Det, når du ser den idrettsgleden som barn og unge har, så er det det som er selve drivkraften til å legge ned så mye arbeid i det. Berge Co-Cup er en cup for de aller minste i fotballen, fra 6 år til 10 år. Der det i utgangspunktet har vært en cup for kun førbelag. Nå i år, i 2016, så har det også vært en cup for alle andre lag i fylket. I år hadde vi fantastisk vær over 2 dager, og det var bare svære glede, mye idrettsglede, og det spredde seg til både voksne og besteforeldre, helt på seg, og foreldre. Det gikk på skinnet hele arrangementet, føler jeg, og det var bare glede. Vi er en stor klubb, og vi ønsker jo å utvikle og kunne invitere enda flere lag. I år hadde vi besøk av Sogndal, vi hadde besøk av Tambar, Eikefjord, Dale var her. Det er klart at vi ønsker å utvikle det her videre og kunne få enda flere lag på besøk, sånn at vi kan gjøre enda større cup for disse her minste. Det er kjekt å møte litt andre lag enn det du møter til vanlig. Klart at som en så stor breddeklubb som før det, så er vi helt avhengig av støttespillere. Og vi har mange gode støttespillere, og Berge Co er definitivt en av dem. Sånn at det er helt klart at vi kunne ikke arrangert cupen uten å ha støttespillere som blant annet Berge Co.